På Moskog i Jølster kommune vil det bli bygd en ny stasjon ved den eksisterende stasjonen. Herfra og nordover vurderer de nå tre alternative traséer i tillegg til den konsesjonsgitte traséen. De tre alternativa går alle nordøstover i terrenget. Det ene går langs foten av Høgeheia, det andre går opp i lia bak Stølane, og det tredje går helt på toppen av Høgeheia. To av traséene møter hverandre og går sammen på vei opp mot Kariknausen, og fra toppen av fjellet ser vi en felles trasé ned mot Angedalen. Fra Eikelandsmyrene finner vi to alternative traséer videre nordover. Den ene traséen går øst for Trodalsvatnet og følger fjellmassivet nordover, mens den andre er lagt nede langs vestsiden av vatnet. Nord for Skaflestadkjørna møtes traséene. Videre nordover krysser traséen Naustdal mellom Slettemark og Kleiveland og går opp på Ørnefjellet og videre bort til Savlandsfjellet. Traséen går videre vestover sør for Hyvatnet og Alnakken og nord for Langevatnet fram mot den konsesjonsgitte traséen som vi møter sør for Ennestadnipa i Flora kommune. Ledningen vil deretter følge den konsesjonsgitte traséen som krysser Ennestadvatnet og går videre nordover i retning Ålfoten. Tilbake ved stasjonen på Moskog følger vi nå den konsesjonsgitte traséen som går nordvestover langs den eksisterende 132 kV-ledningen. Traséen går opp og over Krokevatnet, ned i Flugedalen og krysser deretter Angedalen ved Kvamme. Traséen går videre nord for Førdsnipa og går så ned i Erdalsdalen. I dette området finner vi flere gamle støler. Med en ny ledning vil det gå to ledninger parallelt gjennom dette området. Den konsesjonsgitte traséen passerer sør for Skåfjellet og krysser dalføret over til Helgåsheia. Vi går nå ut av Førde kommune og kommer inn i Naustdal, der traséen krysser dalføret ved Grimset. Her har en planlagt å legge den eksisterende ledningen som jordkabel for å gi bedre plass til en ny 420 kV luftledning. Vi holder fram opp lia og passerer nord for Skeisknausen. Her skiller den eksisterende og den nye ledningen lag. Det er vurdert et alternativ som følger den eksisterende ledningen fram til Eikefjorden. Den konsesjonsgitte traséen går nordover mot Svarthumle. Ledningen passerer vest for Humlestøylen og går videre nordvestover mot Ennestadnipa. Her ser vi den alternative traséen til høyre i bildet.